Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. 2022, så langt, ja det vil jeg si har vært delvis bra. Ikke helt 100% bra, fordi jeg begynte plutselig å tenke på jeg er ikke, jeg er ikke bak døra da. Men altså, jeg har den stasjonære PC-en min. Ja, bak døra da. Ikke rett bak døra, men ja. Jeg har den der. Ja. At jeg, det er en kvinne som jeg gikk i klassen sammen med på videregående. Som jeg var i hvert fall. Veldig forelsket i. Og så, ja, hun sa noe, ikke noe, det var noe, hun sa noe, ikke, noe, noe som ikke var hyggelig om meg på Facebook. Etter videregående. Men det har påvirket meg på den måten at jeg har litt depresjoner iblant da, eller ikke depresjoner, nei, det mer riktig å si depresjon, ja, at hun er min depresjon da. Hun har gjort at, for det, på grunn av det jeg sa om meg, om meg på Facebook, det jeg har fått, det, for jeg hadde ikke ventet det av hun, og da har det fått meg til å få depresjon, iblant, for da, jeg kan plutselig begynne å tenke på, og så da kjenner jeg på en depresjon. Og det kom jo av det jeg gjorde mot meg, da. Det jeg gjorde mot meg, altså det hun sa om meg på, eller skrev om meg på Facebook, da. Men altså, og det jeg begynte å tenke på, før jeg begynte å filme denne videoen. Men altså, det, når det gjelder, altså 2022 så langt, så jeg prøver jo å uansett tenke positivt da, for jeg mener jo at man må tenke positivt uansett da, men det er klart man føler jo det man føler, men altså, jeg merker at det hjelper å få snakket om det altså, og så jeg søkte på da på Google, ja, mens jeg hadde den depresjonen, før jeg begynte å filme denne videoen. Men når det gjelder, altså 2022, ja, så det er jo på grunn av at jeg fikk, og jeg har litt fortsatt da, men jeg merker at det hjelper for å snakke om det. Men jeg hadde, ja, altså mer depresjon da, før jeg begynte å filme denne videoen da. Og det gjør jo at det kanskje da, 2022, så langt, ikke har vært sånn helt perfekt da, men det er vanskelig, altså, jeg tror egentlig at alle mennesker, jeg mener ikke å være negativ, altså, men jeg tror alle mennesker har et eller annet i livet sitt som de tenker på da. Hva som helst, det kan være dødsfall, det kan være, ja, det kan være en i familien som er på sykehus på grunn av smitte, et eller annet da. Og det er ikke det at jeg mener å være negativ, altså, men det at jeg da plutselig begynte å kjenne på depresjon før jeg begynte å filme denne videoen, og at det gjør at da, og så er vi da, vi er jo da fortsatt i begynnelsen av 2022, selv om det er noen timer siden vi gikk i 2022, så i det nye året så er vi jo fortsatt i, altså det er fortsatt i begynnelsen av 2022. Så ja, og så langt så, ja det er akkurat på grunn av den depresjonen i sted da, det er ikke akkurat det er stund siden da, det er det jo ikke. Nei, altså før jeg begynte å filme denne videoen da,
Sånn at jeg kjente på den depresjonen. Fordi jeg begynte å tenke på hun, en av de damene som jeg gikk i klassen sammen med på videregående. Ikke gjennom hele, ikke hele videregående, men jeg gikk sammen med, ja, det var vel i hvert fall mitt andre år. Så tror jeg det var, ja det, jeg tror det var ikke første året, det var i hvert fall andre året, så tror jeg det var tredje året også. Ja, jeg ikke helt sikker, men ja. I hvert fall andre året da. Så gikk jeg i samme klasse som, blant annet med denne kvinnen, som jeg, hun som, ja, jeg har depresjon av og til, som jeg har, på grunn av, jeg som har depresjon da. Eller som har fått meg til å ha depresjon, når jeg da tenker på. På grunn av det jeg gjorde mot meg, men altså det når det kommer til 2022, så tenker jeg, det er jo egentlig dumt det å begynne å la det gå utover det nye året, eller begynnelsen da, men altså av det nye året, men det, altså man føler jo det man føler. Og det at jeg kjenner meg deprimert, at jeg får en depresjon noen ganger, på grunn av den kvinnen fra videregående, eller en av de, på grunn av en av kvinnene som jeg gikk i klassen sammen med på videregående, så er ikke det noe som har kommet først i dag. Det har jo vært der siden den dagen hun gjorde det hun gjorde mot meg da. Skrev om noe stygt om meg på Facebook. Og det er jo faktisk, nå var det i 2007, var det, jeg mener var det, nei det var det ikke, nei det var det året jeg slutta på videregående, og det var vel etter videregående at jeg ordnet meg Facebook, ja, men om det var samme år, ja, det som jeg da var ferdig på videregående, at jeg ordnet meg Facebook, det er jeg ikke sikker på, men ja, det var i hvert fall etter videregående da. Kanskje i 2008, at det var da jeg ordnet meg Facebook. Da var jeg ferdig på videregående i 2007. Ja, jeg er ikke helt sikker, men det var i hvert fall etter videregående da. Og så, ja. Sa denne kvinnen noe stygt om meg på Facebook, og så jeg hadde ikke ventet det av hun, og så, ja, på grunn av, men altså, ja. Husker jeg det, skrev meg på Facebook, og så jeg det, og så, ja. Egentlig, ja det er vel egentlig helt siden da at jeg har hatt depresjon. At jeg da tenker på denne kvinnen, og så får jeg da depresjon. At det har skjedd da av og til, helt siden den gangen. Ja. Siden, ja. Jeg så at du hadde skrivet det du hadde skrivet om på Facebook. Men i hvert fall så når det kommer til 2022, altså, så det altså, altså det er jo det at det er sånn, på grunn av det da, så at jeg begynte å tenke på hun, altså før jeg begynte å filme denne videoen, så gjør det at det da, det er ikke 2022 så langt. Helt perfekt da, det er sånn, mest bra da, det er bare at det er ikke helt, altså, ja, kanskje 99% da. Bra. At det ikke er helt 100%. Det er ikke helt 100% da. På grunn av denne dama som jeg begynte å tenke på. Men det går over. Og jeg merker at det hjelper oss å snakke om det. Så ja da. Og da, jeg synes jo at 2022 har vært mest bra. Bare ikke helt 100%. Ja. På grunn av denne dama. 99% da. Men mest bra. Ja. Og jeg vil jo tenke på det som er bra.
Jeg vil jo ikke tenke på det som gjør at de... Altså, jeg vil ikke tenke på det som ikke er bra. Jeg vil jo tenke på det som er bra, ja. Og det har vært, og så langt, 2022 så langt, har vært mest bra, ja. Ja. Takk til dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det.